Opp med verandadøra og fantastisk vær! Hæ? På Jesusmisjonen og countryloven! Har du sett? Det skal bli en herlig dag ute. Med masse arbeid, praktisk arbeid. Og denne uka må dere huske på, bygdefolk! Ja, Vegard Skei Risør, Tvedestrand, Sørlandet. Gata Amcar-pastoren begynner jo sin faste weekendsamling i Himmellosen frie evangeliske forsamling. Ja, da må du komme! Så en weekend nå per måned, så er det legenden. Ja, legenden, levende legende, originale Gata Amcar-pastoren med sin rullende Jesusvenn. Himmellosen Risør gjelder for deg, deg, du sjel. Frels som ufrels, kom! Og så har vi en herlig Jesusfest sammen. Jesus elsker deg, og jeg elsker deg. And Jesus bless you. Bye-bye!